Jeg heter Julie Diaz Brin, jobbet i Kruna i 8 år, jobber med som rådgiver på merkevarebygging og har min spisskompetanse innenfor employer branding og internkommunikasjon. I dag skal jeg snakke om hvordan dere kan få employer branding til å fungere godt i denne nye virkeligheten vi lever i. Og jeg ønsker å poengtere at det ikke blir et sånt grunnkurs i employer branding. Er det noen som har behov for å få litt innsikt i hvordan man bygger det helt fra scratch, så ta tak i meg eller noen kollegaer etterpå, så kan vi også hjelpe til litt med dette. Flere av dere har tatt kontakt med meg og bedt om å få slidene på engelsk, fordi dere jobber i internasjonale selskaper. Derfor har jeg gjort det, men jeg snakker på norsk, så slipper jeg at dette går bra. Bare en liten heads up om det. Og det blir også lagt ut på kruna.no, både film og presentasjonen, så da vet dere det. Hvis dere lurer på noe underveis, så bare noter ned spørsmålet, og så avslutningsvis så kan vi ta litt diskusjon og spørsmål. Jeg har delt presentasjonen min inn i 3 deler for å svare på hvordan man kan få en employer branding til å fungere godt i dagens virkelighet. Første del handler om hva employer branding er. Så jeg kommer til å gå kort igjennom det at det handler om å definere og differensiere ditt selskap som en arbeidsgiver. Men så er det en del nye forventninger, ny adferd blant kandidater og folk som gjør at spillereglene har blitt endret. Så vi ser litt på hva dette består i. Og avslutningsvis så ser vi da på hva man må gjøre for å lykkes, nemlig de selskapene som evner å la employer brandet gjennomsyre alle kontaktpunktene i ansattereisen. Og her kommer jeg også til å vise noen eksempler og litt inspirasjon på selskaper som har lykkes godt med dette. Over til første del da. Employer branding handler om å definere og differensiere ditt selskap som en arbeidsplass. Med andre ord kan vi sette et likhetstegn og si at employer branding er den merkevaren folk jobber for. Da kan man spørre seg, hva skal man med en sånn merkevare? Man er vant til å kanskje ha en corporate merkevare eller en produktmerkevare, men employer branding bidrar med å tiltrekke, engasjere og beholde ønskede kandidater og talenter i ditt selskap. Og det er vel mange her som vil rekke hånda i været hvis jeg spør dere om dere har opplevd knapphet på de kandidatene dere trenger for at ditt selskap skal nå sine mål. Og Richard Brandtzæg i Hydro sier at det er ikke aluminiumsprisene som holder ham våken om natta. Nei, det er dette her med å få tiltrukket, beholdt og videreutviklet den rette kompetansen og talentet som kan være med å ta Hydro videre. Så på mange måter kan man si at employer branding, dette med å tiltrekke, engasjere og beholde ønskede kandidater, det er like viktig som oksygen for selskapene, slik at de kan nå sine mål. Så har vi også en del overveldende tall nå i det siste som bekrefter effekten av et sterkt employer brand. Dette er fra Employer Brand International sin store rapport i 2011, som viser at kostnad per ansettelse går ned med hele 40% dersom man har et employer brand. Og grunnen til det er at man kanskje ikke bare tiltrekker seg kandidater som har riktig arbeidserfaring, kompetanse, det formelle, men at employer brandet også levendegjør den kulturen og verdisettet som selskapet står for, og at det derfor blir en riktigere match på den banen også. LinkedIn sier selv at selskaper som har implementert et employer brand på LinkedIn er dobbelt så effektiv. De mottar faktisk 50% flere søknader enn selskaper som ikke har et employer brand implementert på LinkedIn. Videre sier de at det er 40% lavere sannsynlighet for at det er feilrekruttering, at ansatte liksom slutter etter 6 måneder, dersom de har vært eksponert for employer brandet. Så dette spiller da igjen på det med at employer brandet ikke bare går på at man lyser ut en stilling og de rene kvalifikasjonene man må ha, men at det faktisk levendegjør den visjonen og den kulturen som selskapet er og står for. Siste faktatall, Talent Smoothie, sier at man øker sannsynligheten for at de ansatte blir ambassadører for selskapet
fra hele 24 til 47% dersom man har et employer brand. Og dette er kanskje fordi man gir de ansatte de verktøyene og den fortellingen de trenger for å kunne spinne videre på den selv og dele den i sitt nettverk. Og employer branding, det handler om å skape et image av ditt selskap som en arbeidsplass, og at du differensierer den. Og employer branding har jo vært et begrep som har eksistert nå i noen tiår. Men for en del år siden så var det veldig vanlig at man var opptatt av å lage det perfekte bildet, et glansbilde, om du vil, av hvordan det var å jobbe i dette selskapet. Men hva er problemet med et glansbilde? Jo, du får kanskje hanket inn kandidaten, og du har lovet gull og grønne skoger, så begynner vedkommende å jobbe der, og avstanden til realiteten blir veldig stor. Og da er det vanlig at folk etter hvert har sluttet. Du opplever et litt sånn tillitsbrudd. Et annet poeng med sånne glansbilder er at de ofte har en tendens til å se litt like ut. Se for dere annonser nå hvor det er bilder av folk i skjørt og dress, og det står sånn, er du klar for nye utfordringer i et spennende arbeidsmiljø? Og det blir så lite differensierende og intetsigende. Så det vi sier at det handler om, det er at man må finne ut hva som er helt unikt med selskapet som arbeidsplass. Det handler om å finne nerven til selskapet. Og den er der hos alle selskaper. Du må bare av og til lete litt dypere. Snakk med de ansatte, snakk med hvorfor folk har blitt tiltrukket av selskapet ditt, snakk med de som har vært der lenge. Og til slutt så klarer du å finne denne sjelen og nerven, og den kan bli et strategisk fundament for ditt employer brand. Og kjennetegn ved et god sånn, strategisk fundament er at det er attraktivt, det må være relevant, troverdig, og sist men ikke minst så må det være unikt. Ta en sjekk og tenk, dette her kan ikke min argeste konkurrent også ha som sitt strategiske fundament. Så da sier vi, finn employer brandet ditt innenfra ut. Ikke finn på noe som du synes høres fint ut. Og employer branding henger jo tett sammen med corporate branding, produktbranding. Og det må jo være alignet med corporate brandet, men det avhengig av hva selskapet tilbyr av tjenester eller produkter, så er det varierende grad av overlapp mellom employer brandet og markedskommunikasjonen. Det som også er verdt å merke seg er at på samme måte som man har et kundeløfte, om du selger en sjokolade eller konsulenttjenester innenfor oljebransjen, så har du også et ansatteløfte, som du da bruker aktivt i din employer branding, og som er fundert på denne nerven din. Og den kaller vi Employer Value Proposition på engelsk. Ofte vil dere høre det omtalt som EVP. Nå skal vi se på noen litt kjente EVP-er. McKinsey & Company. Things you can't do anywhere else. Best at leadership development. Det er ikke noe hemmelighet at kandidater som jobber i McKinsey får være med på svært forretningskritiske prosjekter, og det gir dem en helt unik erfaring. Og når de da etter noen år går videre til ny arbeidstaker, så er de gjerne i lederstillinger i veldig spennende norske og internasjonale selskaper. Så det er et utrolig springbrett. Apple, amaze yourself, amaze the world. Og i Apple så sier de at uansett hvor du har jobbet før, så vil det å jobbe i Apple være en helt annen erfaring enn noe du kan sammenligne med. Du vil bli utfordret, du vil lære masse, du vil bli stolt, og du vil være del av noe som er kjempestort. Og denne EVP-en er et eksempel på en EVP som er ganske nært opp til produktbrandingen, fordi Apple kommer med produkter. For 3 år siden tenkte ingen at jeg trenger en iPad, hva er det? En blanding av en mobiltelefon og en PC. Så de er helt i forkant, og de amaze the world. Starbucks, it's a lot like working with friends. We call each other partners. We respect our customers and each other. Og her i Norge kan man tenke, ja, men respekt og treat each other as friends, er det ikke sånn for alle? Men i USA er dette faktisk ganske unikt. Og det har vært helt sentralt i Starbucks sin strategi, og har bidratt da til at de har tiltrukket og beholdt de rette kandidatene i Starbucks.
Og når du da har fått en sånn EVP, et ansatteløfte, hvordan får du formidlet det ut? Jo, du må lage en fortelling, som vi ser i bildet her. Vi kaller det et masternarrativ. En hovedfortelling, en rød tråd, som på en måte er et konsept som verbalt og visuelt dramatiserer denne historien. Da har jeg gått litt sånn kort igjennom hva employer branding er. Så la oss se litt på disse nye atferdsmønstrene hos folk, og hvordan de nye spillereglene utarter seg. Det handler om å forstå og respektere den makten og de forventningene som folk har til deg og ditt selskap. Det er en transparent verden. Det nytter ikke å love mer enn du kan holde. Det finnes ikke noe teppe å feie ting under lenger. Godt eksempel på det er her i Kruna. For et års tid siden så skulle vi ha en kandidat på andregangsintervju, og et par dager før så sender han en melding på Twitter. Hvordan er det egentlig å jobbe i Kruna? Og det spørsmålet var jo ikke stilt til oss, og vi følte at det ikke var vår plass å svare på det. Og da måtte vi stole på at vi faktisk gjør som vi sier, og at det svaret han fikk, faktisk, han tok jobben også, at det var et bilde på hvordan det er å jobbe i Kruna, at det trigget han. Så det er et bilde på hvor transparent det er, og at dette bare er en liten smakebit på hvor mye mer transparent det kommer til å bli, og hvordan maktskiftet har endret seg over til kandidatenes side. Fordi teknologien vi har opplevd og opplever stadig et paradigmeskifte som gjør at vi har endret atferd i stor grad, både privat, hvordan vi jobber, og da også endrer det seg jo hvordan vi ansetter folk. For i gamle dager så var det jo litt lettere. Da handlet det om å lyse ut en stilling, trenger disse kvalifikasjonene, så fikk du ansatt en person. Det var ikke tema at du skulle bytte jobb hvis ikke du var sånn veldig misfornøyd. Du var der gjerne til du gikk av med pensjon, eller du kunne få en gullklokke. Dette bildet er fra National Railway Factory i England fra 1913. Jeg liker spesielt godt han mannen i midten med hatt. Jeg tipper han er en sjef eller en formann anno 1913. Og da bestod hans arbeid i å overvåke og sjekke at de ansatte gjorde ting riktig og i rett tempo til enhver tid. Og i dag så er det ikke sånn at sjefen står bak skulderen vår og kikker på hva vi gjør i det hele tatt. Og grensen mellom når du er på jobb og når du ikke er på jobb, for veldig mange yrkesgrupper, har blitt helt visket ut. Og vi kan si at arbeid på mange måter har blitt en aktivitet og ikke et sted du går til. Vi bytter også jobb veldig mye oftere enn før. Faktisk er det er gjennomsnittlig å bytte jobb 11 ganger etter du er ferdig med høyere utdannelse. Og da kan man jo tenke seg at i løpet av et arbeidsliv så er det veldig mye tid som går med på det å bytte jobb, eller å tenke på om man kanskje skal bytte jobb. Og det må man ta med seg når man jobber med employer branding. Harvard Business Review hadde i sitt juni-nummer nå en lang artikkel om employer branding. Og da plukket jeg opp dette sitatet her. Encouraging employees to build networks outside the organization. Companies should establish active alumni networks to maintain career-long relationships. Så de også forsterker dette her med at du kan ikke forvente at en kandidat er hos deg for evig og alltid, men det handler om å etablere og kultivere nettverk, slik at du kan ha kontakt med dem hele karrieren. Fordi hvis de har jobbet hos deg, og de er egentlig godt fornøyd, men de av faglige årsaker ønsker å gå videre et annet sted, så kan de fortsatt anbefale dine tjenester eller produkter til andre, eller kanskje de kommer tilbake en gang. Og da handler det om at man må finne ut, eller lage et nettverk og kultivere det som selskap. Så med alle disse nye spillereglene, hva må til for å lykkes? Selskaper som evner å la employer brandet være en integrert del av hele ansattereisen, de kjennetegner de som er vinnerne av kampen om de tøffeste hodene i dag og i morgen. I Kruna så jobber vi etter denne ansattereisen, og vi sier at det handler om at kandidatene først skal finne selskapet, like selskapet og til slutt elske det.
platonisk, naturligvis. Og at for å gjøre det, så må vi kartlegge disse kandidatreisene. Hvor kan vi treffe dem? Hvor er det viktig at vi lar employer brandet være synlig? For å ta dere med på en slik reise, skal dere hilse på Erik. Erik er 29. Han har 4 års erfaring og er sivilingeniør. Fremover en type og veldig opptatt av at på jobben det skal både være utfordrende, men det skal også være sosialt. Så det begynner med at Erik, han er jo i jobb og egentlig ikke noe sånn aktiv jobbsøkemodus i det hele tatt. Men han har en venninne som er nyutdannet, og hun sier, kan du bli med på denne nyutdannet-messen? Så han er med på denne messen, og der møter han et selskap som vi kan kalle ABCAS. Og de har et spennende faglig budskap, er veldig sånn energisk og foroverlente. Og Erik kjente ikke til disse før. Men han synes det de kom med er så interessant at den kvelden så googler han de, for han vil gjerne lære litt mer om hva de egentlig driver med. Og de har ganske gode nettsider og karrieresider. De er til stede på LinkedIn, Twitter, Facebook. Og det hele har litt den der løse og ledige tonen, men med den faglige tyngden og liksom store ambisjoner som trigger Erik. Så etter en stund, et par måneder, så kommer det ut en stilling på LinkedIn som passer veldig godt til Erik sin bakgrunn. Og der og da så trigger dette noe i Erik, og han tenker, den så litt interessant ut. Og han går fra å være i en passiv jobbsøkemodus til å bli en aktiv jobbsøkemodus. Da begynner han også å undersøke litt konkurrerende selskaper. Kanskje det var et annet sted han også burde søke eller lære mer om. Kanskje ikke ABC var det beste. Men etter en nøye gjennomgang så bestemmer han seg likevel for at nei, ABC er bra, jeg søker på jobben. Gjennomgående i hele intervjuprosessen så representerer også de både fra HR og fra fagområdene. De gjenspeiler den litt sånn energiske, faglig tunge personligheten som han først møtte på messen. Og det bygges opp en sånn forventning i Erik, og han kjenner litt på denne nerven av hvordan det er å jobbe i ABC AS, hva han får der. Så når han blir tilbudt jobben så takker han ja, og går over i det vi kaller onboarding-prosessen, som er de første 6 månedene på jobb. Da blir han satt inn i rutiner og så videre, og han er også med på et onboarding-kurs for nyansatte da, over 2 dager. Og han blir også kastet ut i jobben. Det trives han godt med, for han liker jo å hoppe i det. Men han får god oppfølging, og han kjenner på det kollegiale, for gode kollegaer og gode sparringspartnere faglig, og føler en form for tilhørighet. Han begynner også å dele litt i sosiale medier om happenings og ting som skjer på jobben. Og han gjør det veldig bra, så etter en stund så blir han faktisk forfremmet. Han blir teamlead. Han føler da en tillit til ABCAS. Og han begynner å evangelisere de budskapene som de kommer med ut i sitt nettverk. Både privat på jobben, men også i de eksterne faglige nettverkene som han er medlem av. Han er på mange måter blitt en ambassadør og befinner seg helt innerst i sirkelen på det vi kaller love-fasen. Men så går det et par år da. Og hva gjør Erik da? Jo, han slutter. Ikke fordi han ikke trivdes i ABCAS, men fordi han faglig hadde lyst til å få noen nye utfordringer. Men ABCAS har jo da identifisert at Erik er i denne love-fasen, så de sørger for å invitere han på faglige seminarer og på sommerfesten, hvor de har alle ansatte og eks-ansatte for å holde den kontakten. Og det som skjer er at 5 år senere så kommer Erik tilbake til ABCAS, og denne gangen så har han med seg veldig mye ny innsikt og kompetanse som han kan dele med sine kollegaer og ta ABCAS videre. Dette er et bilde, denne ansattereisen, på at det er utrolig mange kontaktpunkter som kandidatene er igjennom. Og det er ikke sånn at kontaktpunktene, det nytter ikke bare med en stillingsannonse og en karriereside. Du må innom nesten hele selskapet og mange faggrupper. Det vil si man må jobbe på tvers og samarbeide for å få det til på en slagkraftig måte. Og dette bygger også opp under det vi sier om at alt vi gjør bygger merkevaren. Så alle disse kontaktpunktene bygger employer brandet til selskapet. Og dette var et eksempel på én sånn kandidatreise. Men ofte så har man jo flere målgrupper, så det kan lønne seg å kartlegge flere av de.
Og så ser man hvilke kontaktpunkter er strategisk mest viktige. Og begynn med de først. Ok, så er det det med å la, gi litt kraft til employer brandet. Og den beste ressursen du har som kan gjøre det, det er dine egne ansatte. Fordi de er på mange måter en forlengelse av merkevaren eller de produktene du selger, og de eier den og har en stemme i å definere dem. Så gir dem de verktøyene de trenger, sånn at de virkelig kan gi den kraften ut i employer brandet til sine nettverk. Og da handler det også om at man ikke skal ha en firesiders policy på hva som er lov og ikke lov i sosiale medier, for eksempel, og at de har dette masternarrativet her fremme, sånn at de har en sånn hovedfortelling de kan spinne videre på og lage til sitt. Som i all kommunikasjon må man måle og evaluere også employer brandet. Skal ikke gå i detalj på hvilke verktøy du kan bruke, hvordan målekriteriene kan være. Det er nesten et helt foredrag i seg selv. Men det jeg kan si er at for å måle ROI, altså return on investment, så må du sammenstille employer branding-målene med forretningsmålene til selskapet. Så er det viktig å følge med på de over tid og se hvordan det utvikler seg, slik at du hele tiden kan evaluere og forbedre de tiltakene du gjør. For man gjør ikke alt helt riktig med en gang, men man kan i hvert fall lære noe av det, sånn at det blir bedre og bedre. Da skal vi se litt på eksempler og litt inspirasjon på hvordan man kan få et slagkraftig employer brand i dagens virkelighet. Jeg kommer til å vise noen eksempler som Kruna er veldig stolte av å ha vært med på å utvikle, og noen internasjonale caser også. Vi begynner med Hydro. Vi kaller det The Can. Og denne historien begynte i 2007, for da ble, som alle vet, olje- og gassseksjonen til Hydro skilt ut til Statoil. Og Hydro står da på NTNU, hvor en av deres viktigste kandidatmålgrupper er, nemlig ingeniørstudenter, holder bedriftspresentasjon, og når de studentene opplever at ja, men de driver ikke med olje og gass lenger, så reiser de seg og bare går. Det var ikke noe trøkk på messestanden, og de følte seg helt, vi har ikke noe omdømme, vi har ingen posisjon. Og da kom de til oss, og de ba om å få hjelp til å etablere et employer brand som kunne posisjonere dem som et rent aluminiumselskap. Og med det budskapet om at aluminium det er en del av løsningen og ikke problemet. Det er en industri for fremtiden. Det måtte fungere globalt mot mange forskjellige målgrupper. Og valget falt på aluminiumsboksen. Og den spilte da hovedrollen og var liksom master narrativ i Hydro sitt employer brand. Og den ble brukt her på faktiske bokser hvor de delte ut brusvann på messestander i stillingsannonser for alle mulige slags stillinger. Her ser dere trainee. På campus. De hadde også en bobil som da var laget av aluminium. Som sånn lite møterom når de var ute på karrieredagene. Og de opplevde at dette konseptet var så sterkt og ikke bare posisjonerte dem riktig som liksom employer of choice, som et employer brand, men at det faktisk bidro til strategisk omdømmebygging for Hydro. Fordi de fant også ut at det var ikke bare studentene som ikke visste hva de drev med lenger. Det var faktisk flere blant befolkningen som trodde de drev med gjødsel, altså Yara som ble skilt ut for lenge siden, enn at de drev med ren aluminium. Så de laget da markedskommunikasjon som også spiller på boksen med taglinen Hydro, alle tiders aluminium. Og Hydro, grunnen til at jeg tok frem det som eksempel, er at det er, viser hvordan hvis du har et sterkt fundament, et sterkt masternarrativ i senter, så kan du ta det ut i alle kanaler. Og du beholder fortsatt den røde tråden og den hovedfortellingen. Du får et konsistent etterlatt inntrykk. Innledningsvis sa jeg at vi begynte med dette i 2007, og det er jo nå innmari lenge siden. Så her for 2 år siden kom Hydro til oss og sa, vet du hva, nå må vi revitalisere profilen vår, men vi vil at boksen, den har blitt en del av oss, den har blitt som et ikon for oss. Så vi vil at den skal være en del av hele vår markedskommunikasjon og branding.
Og her ser dere bare en smakebit på det vi lanserte sent i fjor høst for dem, hvor boksen fortsatt med. Men den har fått et litt nytt liv. Og resultatet av denne employer brandingen til Hydro at de fra å gå til å ha en tom sal når de hadde bedriftspresentasjon og ingen på messen, at de etter hvert måtte etablere en sånn egen karrieredag på siden av NTNU sin vanlige karrieredag, for det var så stort trøkk. Så de har igjen godt tilfang på ønsket talent. Så har vi DNV. Sitter noen her fra DNV også? Og det begynte i 2006. Så kom de til oss og sa vi har som mål å rekruttere 1000 ansatte på ett år. Og det skal først og fremst være ingeniører, helst de med 5-10 års erfaring. Dette var på global basis, og det var da som nå innmari vanskelig å få tak i ingeniører. Og DNV sa til oss at vi opplever en sånn kamp som vi ikke kan vinne mot oljeselskapene som bare øser ut de utrolige, mest fordelaktige økonomiske pakkene. Og vi kan ikke konkurrere på det. Men vi ønsker å differensiere oss og posisjonere oss som det stedet der hvor vi kan, du kan utvikle deg faglig, ha en karriere, men du kan kombinere det med å jobbe for en mer bærekraftig verden. Så da ble dette det ansatte løftet som vi laget den gang da. Og dette henger også veldig tett opp under visjonen til DNV, som Global Impact for a Safe and Sustainable Future. Hovedkonseptet ble Go for More, og vi kombinerte det med en del sånn tilleggsbudskap, for det var ganske differensierte målgrupper vi var på jakt etter, som Merge your skills with your ideals, devote your mind to managing risk. Og sentralt i employer brandet så var det bilder av de ansatte, og det var ekte bilder, det var ikke bilder bare med folk i dress. Det var liksom på jobb, litt usminket, ekte. Fordi vi ønsket at man skulle gi et sånn tydelig inntrykk av hvordan det var å jobbe i DNV og hva slags setting du var i. Du var kanskje ute på plattform, for eksempel. Her ser dere bare fra avisen. Så var det jo på karrieresidene til DNV, og det var filmer og tester, messestander. Og DNV rapporterte at de klarte å nå det målet om 1000 ansatte på et år. Og også det at de opplevde at de tiltrakk seg riktigere type profil som deler det verdisettet som DNV står for. Og dette var jo da 2007 vi jobbet med det. Det ble lansert på tampen av 2007, og det var på lufta i en 3-4 år, tenker jeg. Dere har kanskje sett det revitaliserte employer brandet til DNV. Vi kan ikke ta æren for det, men det som er interessant å se at når du har en sterk EVP som ligger til grunn, så er det mer konseptet på toppen som trenger å revitaliseres. Internasjonalt så ligger de ganske langt fremme på employer branding. Særlig USA og England har kommet langt. Her ser dere topp 5 employer brands i Storbritannia, rangert av reeds.co.uk, som en ledende rekrutteringskanal i Storbritannia. Kjente selskaper som Virgin, Apple og Google ruver jo på toppen. Men det som interessant å se at offentlige aktører som NHS, altså National Health Services, og BBC, også i topp 5. La oss ta en titt på Virgin, som kom på førsteplass. Virgins konsernsjef, karismatiske og eksentriske Richard Branson, han kjent for at han nesten ved enhver anledning trekker frem suksessen til Virgin ene og alene skyldes de ansatte. De blir sett og blir verdsatt hver eneste dag. Og i employer brandet til Virgin så trekker de frem at det handler om å finne sin egen vei, samtidig som man drar lasset sammen, og at de søker lidenskapelige folk, som maverick, men ikke uvørende, og som klar for nye eventyr for å skape Virgin magi. Som andre ord, det veldig tydelig, skal ikke ha noe litt sånn kjedelig kontorrotte som vil gjemme seg et hjørne, du vil antageligvis ikke trives så godt i Virgin-familien. Så de søker likesinnede.
De har en veldig sånn leken personlighet og humoristisk tone of voice, gjennomsyret i sin merkevare og sitt employer brand. Så jeg anbefaler egentlig alle å ta en titt på karrieresidene til Virgin. Og her er det, hvor de kaller det selv, from the horse's mouth, altså rett fra de ansatte. Det er filmer, det er videoer, det er bilder, det er alt du kan tenke deg for å bli mer kjent med Virgin og finne ut hvordan det er å jobbe der. Selvsagt har de også en egen YouTube-kanal, hvor de har masse filmer med egne ansatte, forteller om hvem som har vunnet priser, og hvordan det er å jobbe der, og de beste øyeblikkene du har hatt på jobb. Jeg sa at de har en veldig sånn humoristisk og særpreget personlighet. Et godt eksempel som jeg vil trekke frem på dette er i Virgin Media. Så ville de levendegjøre litt verdiene i selskapet. De sleit litt med det. Så tenkte de, hvordan gjør vi det på en litt sånn Virgin-måte? Jo, vi ansetter et kosedyr, Red, som Chief Values Officer. Og han sitter i ledergruppen. Og det er helt på ordentlig. Han har en egen stol når det er ledermøter. Og hans rolle det er å levendegjøre og formidle verdiene til Virgin Media internt. Og det gjør han med sin egen Twitter-konto. Han lager en del filmer, har intervjuer og skriver masse artikler til internett. Så er han rundt og hilser på folk og lunsjer og litt sånn også. Så veldig sånn søt måte som man kan løse ting på. Og det er jo veldig i den Virgin-personligheten dette er gjennomført. For å avslutte Virgin-cases skal jeg vise dere en film som er fra Virgin Atlantic, flyselskapet, i forbindelse med deres 25-årsjubileum for noen år siden. Og legg merke til på slutten hvor han ene mannen sa «Jeg må bytte jobb», og han andre sa «Og jeg må bytte billett». Dette er et eksempel på at du forener markedskommunikasjon med employer branding kommunikasjon, og det hele er jo gjennomført på sånn flott Virgin tone of voice. Over til Ernst & Young. De har jo nylig skiftet navn til EY. Deres ansatte løfte er Achieving Potential. Og de sier at i EY så kan de ansatte få være med på veldig spennende prosjekter og få veldig mye erfaring som faktisk er med å forme deres videre karrierevei. Kommunikasjonskonseptet deres er Better Working World. Og det er det de jobber for, det er deres purpose. De ruver jo i toppskiktet på de aller fleste sånne employer branding indexes i alle verdenshjørner, og de har jobbet med employer branding over tid, og det syns fordi de gjennomsyrer så å si alle kontaktpunkter. Her ser dere fra karrieresiden, og det er studenter, erfarne og ledere som de tydelig har delt inn i tre målgrupper. Og dette employer brandet lar de også bli levendegjort på LinkedIn. De ble nylig kåret til blant topp 5 av sånne selskapssider på LinkedIn, av LinkedIn selv. Og de har implementert employer brandet på en veldig god måte, hvor du får en del informasjon, du kan delta i diskusjoner, de poster interessante artikler, og merk at de også benytter seg av alle de fanene som ligger i toppen på selskapssider på LinkedIn, som per i dag ikke alle benytter seg av. Er ikke noe dårligere på Facebook,
Og Facebook en veldig viktig kanal for dem, spesielt mot studenter, for de også helt avhengig av å kunne plukke de beste hodene rett fra studiene. Og som mange andre globale aktører, så har de valgt å ha lokale Facebook-sider. Fordi om jeg student her i Oslo, så det ikke så veldig interessant for meg om dere står på stand 48 i Kanada. Jeg lurer på hva som skjer her i Norge. Men du ser at dette den rumenske Facebook-siden, at det ganske likt. At de bruker Better Working World på litt forskjellige måter, men med lokal informasjon. I Romania har de faktisk brettet ut Better Working World som et tankekart i topp, slik at det ikke skal være noen tvil om hva det vi alle jobber for i EI, og hva du som ansatt kan få her. De har selvfølgelig en helt egen YouTube-kanal med masse rikt innhold. Og her har de bevisst valgt å ha alle videoene som går og viser deres tankelederskap, dype fagkompetanse på veldig mange fagområder, sammen med videoer av de ansatte. Og dette et bevisst valg, for da ser altså det henger tett sammen, fag og employer brand. Better Working World har jo også et helt eget webunivers. Dette et skjermbilde derfra. Du kan se videoer, lese intervjuer. Du blir spurt om å si din mening om hva en better working world for deg. Hva betyr det i din setting, i ditt land? Ta del i debatten. Og på hashtag better working world så det faktisk ganske mye debatt og diskusjon. Og her har jeg bare vist et lite utdrag av alle kontaktpunktene som EI har gjennomsyret med sitt employer brand. Og det som jeg sa innledningsvis, et veldig godt eksempel på noen som gjør det i alle bauer og kanter. For å oppsummere litt hovedpoengene fra dagen. Finn ut det som gjør ditt selskap unikt. Finn denne nerven. Og basert på den så må du lage et relevant, attraktivt, troverdig og unikt ansatteløfte, som blir selve kjernen og det strategiske fundamentet i ditt employer brand. Når du har det, så kan du lage den hovedfortellingen som basert på den, og så må du sørge for at den blir integrert i så mange kontaktpunkter som mulig for dine ansattereiser. Og et tips, begynn med de strategisk viktigste eller de enkleste, for man klarer ikke å begynne med alt. Men ha det tankesettet og vit hvor du skal. La de ansatte gi den kraften som de har inni seg og levendegjøre employer brandet i sitt nettverk. De på mange måter en forlengelse av merkevaren fra et forbrukerperspektiv, produktperspektiv og talentperspektiv. Og de kan være den største talentmagnaten du bare kan tenke deg. Men du må gi dem de verktøyene og den lave terskelen de trenger for å kunne gjøre dette. Og sist, men ikke minst, så må du levere på merkeløftet ditt i employer brandet. Ikke lov mer enn det du kan holde. Men finn det som unikt og sant for ditt selskap. Og gjør du det, så får du et slagkraftig employer brand. Takk for meg.